lag med meg har jeg to viktige personer i forhold til det her med tømmerfløyting. Og det her anlegget på studien. Han Knut Flott som står her, han er leder for det her anlegget. Historielagets leder for studien anlegget. Og bror hans, han Jarle Flott som står her, han har vært fløyter i det her vassdraget her. Og ønsker dere 20. klassingene fra Hund skole velkommen til Stukjønn da. Og til Stukjønn dam anlegget. Stukjønn heter det her kjønnet innover her som dere gikk forbi når dere kom bortåt her. Og hvorfor den heter Stukjønn da? Det har nemlig det at en gang i tida, langt tilbake i tida, så bodde ei høtt inn med her. Eller ei stu, som de kalte da. Og den stu var bygd for det at overhandlingene, når de skulle over til Steinkjær, for eksempel i militæret eller noe, så gikk de her. Og da fikk de overnatt her. Ja, dere skjønner at de måtte ha en pass og stoppe opp og hvile seg. For dere har nemlig kjørt 15 kilometer, cirka, med bil før dere kom hit ifra bebyggelsene med elva. Men da de høgg inni her i gamle dager, så var det ikke så enkelt. Da måtte man fløyte tømmeret etter vassdraget ut gjennom. Hele veien, og dere har jo nesten kjørt opp med det store delen opp gjennom her, så har dere kjørt opp med det vassdraget som tømmeret ble flytt. Og så kom tømmeret da ut i Namsen, og så for det videre, og ned til Skage Lense, som lå omtrent på høgde med Hund skole. Der var det en svær sånn bru over Namsen, med forskjellige båser, og når tømmeret kom dit, så kunne folk stå der og plukke det ut og sortere det, slik at sagbrukene i Namsos fikk det rette tømret. Men når man høgde tømret i åsene rundt her, så brukte man hest, og så kjørte den ned til vassdraget, til elva, og så la den i en veldig stor dunge, eller en tømmerlund som vi kaller det. Og så kom tømmermålerne innover, og så var tømmeret målt. Det vil si at da tok man hver eneste stokk, målte hva tjukk han var på metta, og fant ut hva lang han var, og så skrev han det opp. At så tjukk og lang var den stokken, og når han hadde gått gjennom hele lund, så hele tømmerdungen, så visste man hva mye tømmer det var der. Når det gikk helt ut, det var 49 cm, det var noen veldig sånn jernsål. Målet toppbildningen vi fikk, vi gikk på. Men for at ikke tømmeret skulle komme bort, og at man skulle kunne sortere det ifra hverandre, så hadde hver skogeier, eller hvert bruk, hvert sagbruk i Namsos, hadde sett merke, og det tok man jo høgd i stokken. Så det, når du så på stokken, høgde jeg innen på stokken, og så litt bortover kantene, så at man kunne se det. At ja, det merket, der hører jeg fannseveren i Namsos til. Det der hører jeg mørkvedbruket til. Det merket vi slo inn i sånn. Så har jeg hvert bruket har jeg en sånn. Hva skjer det? En sånn økt, det er noe forskjellig tegn på. Og når man da hadde målt alt tømmeren gjennom, så slapp man vattnet. Og så har man ute i tømmer. Så i vattnet nå, der har vi tømmer ute i Børvik. Ja. Og så renger vi inn her. Ja. Og så var det noe klepet bort opp da. Ja. Vi har aldri for eksempel vatt, så tog vi til tømmer ute. Ja. Så tog vi vattnet. Jeg kan tenke oss at hvis det har drevet i tømmen her, så har man dratt det ned til elver, og så har han slatt det ute. Ja, men så var det noe arbeid. Jeg hadde ikke hatt det mye, så det var det stort. Du tar jo ut det litt etter kort. Ja. Mm. Ja, og da hadde jeg fått tømmeret uti, som da var merket og målt. Det fikk man oppgjøre av betaling etter. Ja, han i skolen fikk oppgjøre etter målinger. Ja, etter målinger. For det kunne jo vært dårlig business å få oppgjøre etter det tømmeret som var kommet til Namsos. For da kunne det være litt svinn. Ja. Og når det da tømmeret kom til Skagen Lense, så sto da, dere var med fløytere, dere som var fløytere var med der også, og nei, det var noen andre som arbeidet i Lensa. Vi var med, og Odd-Oslagbro var vi, ja. Til ute i Nåsvind, ja. Det var vært ut. Ja. Det var med han som kom og overtok. Ja,
Men på Skage Lense sto det da noen karer med fløytarhaka. Det er det viktigste redskapet til en tømmerfløytar, det som kalles en fløytarhake. Og den huket han tak i tømmeret med. Og så sto de oppe på denne brua i Lensa da, og så stakk de tømmeret hit og dit etter hva det sagbruk det hørte til. Og til slutt da, så laget de store dunga til det, eller soppa. Soppa, som man kaller det. Og det slepet de med slepebåt fra Lensa til sagbruket. Så da er det der å være fløytar. Det var litt av en tøff jobb. For når man flytter om våren, men det er enda iskaldt vatten i elva. Og så har man ikke sånn vadere, sånn som sportsfiskere har noe som går helt opp under armene. Man hadde vannmelskløya, sånn som de her, og så har fått støvler kommet etter kvart, men man har ikke det fra byen. Det var forløperne til de her skolelær og sånn som var styrt opp, og som de da måtte de smøle dem, og så kom noe vatten gjennom dem. Ja, vatten hadde jo noe imot på kjennene. Isbading. Så var det en ting som var så skummelt når vi for og sprang på tømmeret, når det var glatt. Ja. Løperskoen var skummel, ja, for de var nesten isfarlig, så kattet de kun knuppen. Ja. Sola. Oh, ja, for at de ikke skulle bli så glad. Ja, ja. Men du, var det dere som høg da? Var det samme mann som fløtt som dem som høg? Det var høg og fløtt, ja. Så dere høg tømmeret først? Ja. Og når tømmerhøggingen var slut, det får gikk på vinterstid? Ja, ja. Ja, ikke for det langt i påskehøgtiden, kanskje 14 av hvert fall, så var det ikke de mange påskehøgene. Ja. Og så begynte de å stenge på fløtten da. Aha. Dammene var til satt i rundt i påskehøytiden, og så begynte de å se seg med bomma, så de stod da i noen tanker. Ja. Så kommer man jo til et vatten, og da fjerde jo tømmeret noen sted, da blir jeg jo liggende, sier hun. Og da laget man en svær lenke, kan man si, en bom av tømmerstokka, som man regnet inn tømmeret i. Og så dro man det over vattnet til man kom til neste... Hva er den dro med da? Nei, vi brukte noe tøll og båter rundt og naturkraft, men hvis det var god vind, ja, så har jeg ikke noe problem da. Men hva er motvind? Motvind, jeg fikk jo utrolig problem. Da hender jeg vi kunne ligge båtene da, vi så vent på å få rett vind. Ja, jeg måtte ha rett vind, vet du, vi gjorde ikke noe. Så nå henger det utover, det var fordi at når vattnet kom utenpå, så rann det vekk. Vi brukte å kalle det for tvitre. Ja, vannmel kaltes for tvitre her oppe. Da la jeg under kleda til himmelaga. Og det klodd godt, når du tenker på. Det gjorde det, men jeg tror at vi skulle hatt de moderne kledene i dag, og ville hjelpe oss her litt godt noen dager som vi har frustrert. For det var det som var så lurt med oljekleda, de hadde olje under til. Og så var det helt og sånn heimvavt ull. Og det som var så lurt med det, at når det var vått, så beholdt jeg varmen likevel. Ja, stort!
for meddøra. Den skal dra opp den større, ser du? Hvor føler du den? Det er sånn noe du ser. Vitsen er at de skal få vekk, sånn at det ikke blir kropp.